Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing a bushels of fun. Hei, og velkommen til en ny vlogg. Nå er jeg hjemme fra skolen. Som sagt, jeg pleier ikke å filme på skolen, fordi jeg ser ikke vitsen med det. Jeg går studie, så jeg går ikke med det, og da er det litt vanskelig for meg å filme uansett, og da er det liksom timer hele tiden, jeg gidder faktisk ikke. Men nå er klokka sånn snart 3, og jeg har kommet hjem fra skolen for en time siden, og jeg har bare på chill klær. I dag tar jeg selvbruning, fordi nå orker jeg ikke å være like bleik, og jeg er syk. Hvorfor skal jeg si jeg er syk hver vlogg? Hvem bryr seg? Jeg vet ikke, jeg føler det her er en skikkelig dårlig dag, men det gikk veldig bra på kjøretime, så nå er jeg ferdig med å holde kjøretimene. Nå er det bare glattkjøring og langkjøring igjen, så er jeg ferdig. Men vi åpner kalenderen. Ja, vi åpner ikke fjerde heller, så åpner vi to. Og fem. I dag er det femte. Den sjokoladen smaker som jul, så tror jeg at jeg skal få sendt deg pakke i dag. Og hente en hvis den kommer. Jeg er altså så kald. Og jeg ser så dævlig. Skal ikke klage her nå, altså, men det er lov. Å si at man ser litt dritt ut noen ganger. Det er helt menneskelig å si. Nå er det bare å gå ned, og nå tenkte jeg å lage meg litt tomatsuppe. Og se på litt YouTube. Nå hadde jeg tenkt å bade. Fylle i badekar og så bade. Ja, det her er en skikkelig dritt. Da, jeg bare hater alt. Jeg hater videoene jeg filmer. Jeg hater hvordan jeg ser ut. Jeg hater... Åh, nei. Noen dager er bare helt forferdelig. Og jeg hater at jeg craver etter sjokolade. Unnskyld. Men nå skal jeg fylle badekar. I dag så har jeg tenkt å sitte i med Olaplex-kur i håret i badekarret. Og så ta ansiktsmaskeren min, som er mask og matten av min bitti. Fra Lush, som jeg er veldig glad i, som jeg må fylle på også. På fredag så skal jeg mest sannsynlig til Oslo, det skal jeg mest sannsynlig på søndag også. Da blir det litt spenning i bloggene, faktisk. Men nå så skal jeg i hvert fall holde meg til det her. Hva i alle dager, ok? Når jeg bader, og så, ja. Nå har jeg nettopp badet, fått på meg truse, og nå skal jeg ta selvbryning og la det sitte på, og så er jeg hjemme alene, så da får jeg lage middag selv, så ja. Nå har jeg tatt selvbryning på, og jeg ser veldig flekket ut. Det legger seg veldig sånn kviser og... Det legger seg ikke så veldig pent, men når man skyller det bort, så ser det veldig bra ut. Det er bare at det ser ikke så pent ut når du har det på, men den skal skylle seg etter sånn 3 timer, tenker jeg. Mm, er det du? Ikke det der det? Det er veldig mye. Det synes jeg. Så hva i alle dager skal jeg lage meg da? Det står mellom pesto og pasta, men vi har ikke tomater. Står det mellom pølser, eller siste sjokoladebiten jeg tar i dag. Det blir en sånn her pizza i dag. Jeg får så dårlig samvittighet, men samtidig så er det så godt at... Nei, jeg synes det er viktig at man kan unne seg litt usunn mat. Men den er ikke så usunn da, heldigvis. Den er ganske... Den er litt sunn da. Jeg vet ikke, den var liksom den med minst kalorier i, så... Ja, så nå skal jeg steke med den, og så se på Svartsjøen og YouTube. Og så redigere... Jeg merker det er veldig tomt her uten hunden vår, som da ble avlivet i sommer. Og vær så snill, ha respekt for å ikke spørre hvorfor han døde, hvorfor ditt og hvorfor datt. Som sagt tidligere så er det min familie sin sak, og det jeg trenger ikke å dele det foran nesten 60 000 mennesker. Jeg kan jo fortsatt si at jeg savner han veldig mye, og jeg hadde han jo i 10 år. Det er veldig rart uten han, og jeg merker det veldig når jeg er hjemme alene, fordi... Når jeg var hjemme alene, så hadde jeg veldig mye ansvar for han, ikke sant? Og jeg lå hele tiden og koset meg med å snakke med han, og det er litt... Det er veldig trist uten han, og om jeg kunne gjøre om på det, eller om jeg kunne være litt Gud, så ville jeg gjort han om til en valp igjen, så jeg kunne leve enda lenger. Nå er pizzaen min snart ferdig. Den heliksen irriterer meg litt, fordi håret setter seg fast den klossen bak. Fordi det er sånn kloss bakpå der. Men han er... Oh my god, look!
at this beauty. Num-num. Desember er jo en veldig bra måned å vlogge på, tenker jeg, fordi det skjer jo veldig mye spennende i desember. Regel så skal man på mye greier, og jeg skal blant annet masse til Oslo, og så skal jeg på greier med venninne mine, og jeg skal filme masse. Jeg skal på mye greier, og jeg hater håret når det er vått. Det skjer veldig mye kult i desember. Kanskje ikke akkurat nå. Oi, ansiktsmaske inne i øret. Det skjer kanskje ikke så mye spennende akkurat nå den uka her, eller sånn der, men det skjer i hvert fall mye spennende etter hvert. Jeg skal jo til Oslo med farmor for å kjøpe julegaver, så skal jeg til Oslo allerede på fredag, tror jeg mest sannsynlig. Så skal jeg mest sannsynlig til Oslo på søndag også, for det er sånn Nobels fredspriskonsert. Og kjendiser, jeg bare, åh, men jeg blir jeg bedt. Skal jeg filme noen videoer med venninne mine som kommer ut på YouTube, og så skal jeg litt av hvert annet. Så nå skal jeg hente nesespray, skal jeg finne håret. En ting som irriterer meg litt med meg selv er at jeg sier hele tiden sånn, og i morgen skal jeg flette meg selv. Da skal jeg gå med 2000 fletter, fordi jeg elsker å gå med fletter. Men jeg gjør det aldri. Og nå har jeg hatt kort hår, eller hva sånn her kort hår, en god stund. Jeg har fortsatt ikke prøvd å flette det. Det må skje. Det måtte hende. Men nå er min pizza ferdig. Oi, nå begynner pizzaen å krølle seg. Nå er det på tide å ta den ut. Jeg har jo helt glemt at stekommen vår funker ikke. Men ja, ja, det er derfor det tar så lang tid. Den blir jo stekt da, men på en måte, men herregud, går det å være så dum. Åpne luke nummer 5. Den ble ikke helt stekt, men sånn for det går. Ja, ja. The clock is now 7. Jeg tenkte nå at jeg skulle sminke meg, men jeg kan ikke sminke meg med selvbrunning på. Jeg får rydde opp litt, og så får jeg bare vente til mamma og pappa kommer hjem, så jeg kanskje får hente av fri pakka. Pakka mi i posten kom, så det betyr at jeg kan filme. Nei, så nå tenker jeg å rydde opp litt, se litt på YouTube igjen. Jeg gjør faktisk ikke en dritt i dag, men det er bedre å bli frisk enn å ikke bli frisk. Sitter jeg i bilen, og hadde tenkt å kjøre da, men mamma er jo så treg. Nå er jeg hjemme fra butikken, og jeg har hentet pakka. Massiv svær, altså. Se meg så mye opp og sånn. Så nå tenkte jeg å åpne den her, men jeg kommer ikke til å gjøre det på video, fordi at jeg skal ha en egen video på det som kommer litt senere. Så får dere se alt sammen da, og det blir ikke... Det blir en litt annerledes video. Jeg gleder meg veldig mye til å filme den her. Nå har jeg satt opp til å filme. Jeg filmer bare uten sminke i dag, fordi det er viktig at dere ikke bruker... Det er viktig at dere er fornøyde med dere selv uten sminke, men jeg er veldig dårlig til å fronte det, fordi jeg bruker sminke i videoene mine, men det er fordi det er... Jeg tenker sånn, video, da må jeg pynte meg litt, ikke sant? Og spesielt til sånne her videoer, så liker jeg å pynte meg. Du får greie å se en dag uten. Nå så har jeg filmet litt. Nå skal jeg bare rydde ved klærne og finne ut hva jeg skal ha på meg i morgen, og så pakke sekken. Finne kanskje litt kveldsmat. Det er vel det. Jeg kan ikke vise klær der, for jeg vil ikke vise før videoen kommer ut. Nå har jeg lagt frem klærne opp til i morgen. Ja, klokka 10:30. Det er ikke så mye mer jeg kommer til å gjøre nå. Ja, nå kan vi se hvor mange subs vi har. Jeg har ikke begynt å sykle, men... Nå har vi 57.887 følgere. Vi er så nærme 58.000, altså nærmere 60.000 abonnenter. Jeg bare sitter og lurer på hver dag hva er det jeg gjør som får at folk vil følge meg. Så jeg tenker vi snakkes i morgen, nå skal jeg bare pusse tennene og så gjøre meg klar for senga, og så ses vi i morgen. Ha det bra! Nå så er klokka snart, eller klokka er 5:30. Og nå skal jeg kjappe meg sminke på. Det er litt dårlig tid. Skulle jeg stått opp litt tidligere. Da er klokka 7:55, og skolen starter klokka 7:50. Så da tenker jeg at jeg drar. Som sagt, jeg tar ikke med kamera på skolen, men vi snakkes. Jeg åpner altså kalenderen når jeg kommer hjem, fordi jeg har faktisk ikke tid. Så ser jeg sånn. Nå skal vi se August in action. Backstage. Da kommer jeg. Hun blir klær med en gang, Karl. Det vet seerne også. Ja, og så den ene beina opp, sånn. Len deg mot deg. Sånn, litt ned med hak. Her. It's from this Christmas holiday.
Det ser ut som du står og drar deg i rumpa. At du ser gasometrisk noen anser. I do, bitch, I do! Ja, der da. Let him live his dream. Nå så har August og søsteren og kjæresten vært her og filmet litt. Fordi jeg trengte en guttemodell, og da skal August være med i en video. Så da, det blir kult. Han var veldig, veldig, veldig flink. Ja, så nå skal jeg filme mitt antrekk. Den her er greia, og jeg må veldig på noe, så jeg slapp meg veldig. Eller filme mitt og ta litt bilder og sånn. Nå så er jeg nettopp ferdig med å filme meg selv. Jeg skal filme Andreas og det siste antrekket i morgen, men det ble alt for kaldt og alt for mørkt, som dere ser nå, til å filme resten. Så nå skal jeg kjappe meg og se om det er noe post, og det ikke var. Både vlogmas og videoen og bildene, for jeg tok bilder av meg og August, sånn at August kan ha profilbilder, eller så jeg kan dele på Junkyard sin side, så de kan se. Så sitter jeg også og redigerer litt bilder og sånn, fordi jeg tok jo noen bilder da, som jeg sa, så nå sitter jeg også og har redigert ferdig August. Bildene, og nå redigerer jeg mine. Eller det er kanskje en halvtime senere. Og jeg gikk opp på rommet mitt fordi det var så dritkaldt nede, og det er ikke noe varmere opp heller. Men denne hettegenseren her er jo kjempevarm og deilig. Nå har jeg skrudd på juletre. Skrudd på juletre. Varme om en chat inntil meg sånn. Og begynne å redigere vlogmessen. For jeg tenkte å legge den ut i morgen. Så kanskje det kan komme en annen video etter i morgen hvis jeg rekker det. Men redigere ferdig vlogmessen og få lastet opp den eller noe sånt. Og så... En god idé. Nå er klokka 7:30, og for å være ærlig så har ikke det vært en sånn kjempebra dag. Jeg har bare vært, ja, jeg trenger ikke fortelle hva jeg har vært lær meg og sånn. Men nå tenkte jeg å gå og fjerne sminka mi, og så legge meg under dyna og redigere ferdig de videoene jeg skal redigere, og kose meg med det. When the bell on the door jingled once more. And then time almost came to a stop. But somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas on. Og jeg er ferdig med å redigere den ene julevideoen. Og da har jeg bare vloggmessen igjen, og det er bare bittelitt. Så tenker jeg å avslutte dagens, eller 6. desember-vloggen, eller 5. til 6. desember-vloggmessen. Så håper dere virkelig likte den. Gleder dere til å se videre i jula mi. Jeg legger ut vlogger fra 1. til 24. desember. Men det blir samlet vlogger, og så noen ganger blitt single-vlogger, og så er det den her. Men ja, da håper jeg dere likte den, og hvis dere likte den og vil at jeg skal fortsette, så gjerne inn en thumbs up, og så snakkes vi. Ha det bra!